Det er kjipt å være den personen som man vet at folk snakker om, fordi man føler seg så fanget hvis man ikke får muligheten til å si sin side av saken. Rykter er tema i en ny NRK-serie som kom denne uka her. Vi har snakket med Martin og Tonje fra FlippKlipp for å høre om deres erfaringer med rykter. Et rykte kan ødelegge så veldig. Det kan bli så stort. Det er jo veldig ofte rykter spres på grunn av misforståelser. Og det kommer aldri noe godt ut av det. Jeg har vært på både mottakersiden og avsendersiden av et rykte tidligere. Jeg husker veldig godt en gang på videregående, hvor det begynte å gå rykter. En god venn av meg, da kom plutselig et rykte om at han hadde holdt på å bli kjæreste med den jeg hadde vært kjæreste med, og sånn typisk sånn videregående drama, ikke sant? Det tror jeg kanskje den eneste gangen jeg kom i forkjøpet av et rykte, fordi det jeg gjorde da, det var at jeg i stedet for å bli helt sånn stresset av det ryktet, så sendte jeg en melding til den kompisen min, for vi var jo kompiser, og så bare spurte jeg rett ut, hei, er det sant at du og bla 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 bla, har bla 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 bla. Og så fikk vi en samtale om det først, og da slapper han av veldig mye stress etterpå. Jeg har garantert vært med på å spredde et rykte før. Det er noe jeg skulle ønske at jeg ikke hadde gjort, men det er viktig at man kan lære av det også. Det er jo så fristende når man får høre noe litt sånn edgy, litt sånn spennende. Vi blir nysgjerrig av å vite ting andre ikke vet, og jeg tror nesten det er litt sånn menneskelig at vi blir opptatt av det veldig fort. Og det er det som gjør det så skummelt da, fordi stort sett mesteparten av det som er spennende, det er ikke sant. Den er så. Du får se da. Det er han. Få se da. Alle venner er med. Ja, det er venner hans. Det er så gøy. Det er bare gøy. Få se videoen. Jeg har opplevd at folk har spredt rykter om meg. Jeg har vært ny på en liten skole hvor rykter sprer seg som ild i tørt gress. Man føler seg så fanget hvis man ikke får muligheten til å si sin side av saken. Hva er det sykeste ryktet om deg i Bergen? Jeg tror nå, mer enn før, så er rykter mye lettere å spre fordi man har Snapchat, Instagram, Facebook. Før så måtte man jo faktisk gå over til naboen. Og så måtte man si, hei du, bla bla bla, og så måtte man komme frem til det ryktet. Men nå sprer man jo bare på en melding, og så kanskje man får en screenshot av den meldingen. Man mister helt kontroll over det, og det bare deles i rom og i områder hvor du ikke får være og si hva som egentlig er sant da. Du er på Vestøys Expost. Og har du hørt hva hun gjorde? Har du hørt hva han gjorde? I går så skjedde dette. Ting blir tatt ut av kontekst, og så plutselig har mange flere fått den informasjonen enn som egentlig skulle ha den informasjonen. Men så er det jo alltid den andre siden av saken, hvor det er en eller flere personer som dette ryktet handler om, hvor de kan ha det kjipt og vondt og føle på usikkerhet. Jeg vet liksom hvordan du har det. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke du kan si det. Den serien minner meg egentlig bare på hvor viktig det er at når man er så usikker og er redd for at folk sprer rykter om deg og liksom finner noen å snakke med, fordi når man er helt alene om problemene sine så blir det bare mye verre i hodet. Det er viktig at vi vet at hvis man er med og sprer et rykte, eller hvis man er med og bare til og med lytter på et rykte uten å si fra at det her er ikke sikkert vi vet egentlig hva fasiten er, så kan man være med og gjør stor skade for det her ene mennesket som sitter på feil siden av din rykte. Hvis du hører et rykte, og du kjenner litt på den følelsen av at kanskje denne personen har litt kjipt, så ikke nøl med å ta kontakt og prøve å rette litt opp i de misforståelsene, og heller bare prøve å gjøre situasjonen litt bedre fordi man vet har litt kjipt. Man skal være nøye med hvordan man snakker om andre, og hva man tar del i av deling av rykter og sannheter, eller usannheter.